Mens vi står her, protesterer modige iranere for den grunnleggende friheten og retten alle mennesker har til å bestemme over sitt egne liv. Risikoen de tar for å gjøre opprør mot et undertrykkende regime er enorm. Demonstrantene trues, fengsles, utsettes for vold og henrettes. Vår støtte til demonstrantene er svært viktig. I går vedtok EUs utenriksministre nye sanksjoner mot regimet i Iran, og jeg forventer at Norge slutter seg til dem. Hele dette året har vært preget av Russlands fornyede angrep på Ukraina. Krigens brutalitet øker i intensitet og styrke, og det ukrainske folkets lidelser blir ekstreme denne vinteren. Fordi Putin mangler alternativer for militær framgang på bakken, angriper russiske styrker sivil infrastruktur og ødelegger effektivt strøm- og vannforsyning, bomber boligblokker og gjør livet så ulevelig som overhodet mulig. Ferske tall fra Verdensbanken viser at 40% av alle boenheter og 50% av all energiinfrastruktur i Ukraina nå er ødelagt. Putin forsøker å ødelegge den ukrainske nasjonen, kulturen og historien. Men i motsetning til hva Putin forventet, har dette bare økt ukrainernes kampvilje og motstandskraft. Ukrainernes mot og det sterke sivilsamfunnet lar seg ikke knekke. Russlands brutale overfall på Ukraina som suveren stat handler om historie, imperialisme og revisjonisme. Allerede i 2007 holdt Putin en tale på sikkerhetskonferansen i München, der han beskrev oppløsningen av Sovjetunionen som en katastrofe og en ydmykelse. Han har aldri akseptert oppløsningen og mener, helt uten legitimitet, at Russland har rett til å øve avgjørende innflytelse over de tidligere sovjetrepublikkene, sitt såkalte nære utland. I Putins øyne skal de ikke få ta politiske valg som går på tvers av russiske interesser, og ha den selvsagte rett alle land har til å velge sin egen sikkerhetspolitiske tilknytning. Det er ingenting i Putins tenkning som tyder på at denne krigen snart er over. Tvert imot, er det all grunn til å forvente at krigen vil fortsette. Allerede i 2014 begynte Russland sin krigføring i Ukraina etter anneksjonen av Krim. De har vist at de både er villige til å ta stor politisk og militær risiko og stå lenge i en krig. Vår forpliktelse til å stå sammen med ukrainerne, ikke bare denne vinteren, men også de neste vintrene, er tydelig. Regjeringen har i budsjettforliket varslet en langsiktig støttepakke for Ukraina. Høyre ba om at regjeringen allerede fra starten involverte Stortinget for å søke et bredt forlik som kan stå seg over flere år og skiftende storting, og er veldig glad for at regjeringen responderte på det. Partiene hadde et første møte med statsministeren på fredag, og det var et godt møte. Partiene har en tydelig forventning om videre involvering, og opplever at statsministeren inviterer til det. Behovene i Ukraina omfatter akutte reparasjoner og storskala systemrekonstruksjon, våpenhjelp, humanitær bistand, drift av staten og gjenoppbygging i et omfang av historiske proporsjoner. Verdensbanken anslår at Ukrainas BNP vil gå ned med mellom 35% og 40% i 2022. Anslagene oppdateres nå, og nettopp den systematiske ødeleggelsen av sivil infrastruktur drar BNP ytterligere og raskt ned. I desember 2021, for 1 år siden, var fattigdomsraten i Ukraina under 5%. I dag er den ca. 35%, og innen utgangen av neste år anslås den av Verdensbanken å overstige 50%. For Høyre er det avgjørende at bidraget vi gir må være betydelig, fordi vi er et land som har mulighet til å gi et betydelig bidrag. Like viktig er det at støtten er langsiktig, og at vi forplikter oss over år. Nettopp fordi situasjonen er prekær, må det både planlegges for og igangsettes umiddelbar og akutt hjelp til å reparere ukrainsk energi- og vannforsyning og boliger. Norge må jobbe gjennom anerkjente internasjonale aktører og koordinere veldig tett med nære allierte og partnere. Når flere 100 milliarder kroner skal brukes på å støtte gjenoppbygging av Ukraina, er det også viktig å ha oppmerksomhet på korrupsjonsrisiko, kapasitetsbygging og kontroll. Den langsiktige støtten må også omfatte våpen og militært materiell. Behovene for militær støtte til Ukraina opphører ikke den dagen Russland avslutter sin brutale krigføring i Ukraina. Det pågår nå et arbeid internasjonalt for å samle bred støtte til et spesialtribunal for å få stilt russiske krigsforbrytere til ansvar. Straffrihet er et stort problem og bidrar dessverre til å undergrave folkeretten.
Det veldig viktig at Norge støtter aktivt opp om arbeidet med å straffe krigsforbrytere. Russland ignorerer alle krigens regler, og det internasjonale samfunnet må vise at det får konsekvenser. Krigen i Ukraina påvirker naturlig nok hele verden på ulike måter. Allerede før krigen var det en matvarekrise, og den har blitt forsterket nå. I dag anslår Verdens matvareprogram at rundt 820 millioner mennesker, ca. 1% av verdens befolkning, ikke får i seg nok daglig næring. I dette perspektivet mener jeg også det ganske underlig at regjeringen i budsjettforliket med SV kutter 120 millioner kroner i bevilgningen til Verdens matvareprogram. Det kommer til å bli veldig viktig å støtte opp både om Ukrainas naboland og andre land i verden som rammes hardt av mat- og energikrise. Når krisene forsterker hverandre sånn som nå, veien fra framgang til tilbakeslag kort. Og det har mange dimensjoner utover fattigdom. Dimensjoner som endrer samfunnsstrukturer i negativ retning. Færre barn får gå på skole. Flere jenter giftes bort og får barn mens de barn. Likestillingen settes i revers. Jobber forsvinner og migrasjonen øker. Faren for radikalisering allerede stor mange steder. Vi går også en hard vinter i møte i Europa. Og selv om prisene nå øker brått på det meste, så forventer også det internasjonale energibyrået at situasjonen vil bli enda verre neste vinter. Og vi må håndtere et mer komplekst og uforutsigbart trusselbilde i Europa. Og heller ikke Norge immunt mot påvirkningsoperasjoner, sabotasje og etterretning. Og dette har jo også etterretnings- og sikkerhetstjenestene våre pekt på over tid. Akkurat nå også bruken av energi som våpen noe av det som mest effektivt fra Putins side, både direkte i krigen i Ukraina, men også for å skape frykt, kaos og press i europeiske land. I dag norske styrker på vakt hjemme og ute med et nytt alvor over tjenesten. En av komiteens reiser denne høsten har vært til Finnmark landforsvar, der vi har møtt reflekterte og dyktige soldater som skjønner hva denne oppgaven innebærer. Når de står vakt på grensa, sammen med våre allierte i Litauen eller opprettholder kontrollen over luft- og sjøterritoriet vårt, gjør de det på våre vegne for at vi skal være trygge. Alle våre soldater fortjener en stor anerkjennelse og en takk. De sikkerhetspolitiske endringene vi ser rundt oss både omfattende og varige. I dette bildet det jo naturlig å snakke om Finlands og Sveriges inntreden i NATO. Og det veldig viktig at de to siste landene nå ratifiserer raskt. Dette vil ha stor betydning for NATO som helhet, for europeisk sikkerhet og regional sikkerhet. Det gir oss noen enorme muligheter for samarbeid, samtidig som vi også tidvis kommer til å ha et ulikt strategisk utsyn over Østersjøregionen og nordområdene. Men først og fremst vil det koble aksen mellom nordområdene og Østersjøen på en måte som Norge også har tatt til orde for i lang tid. De nye rammebetingelsene med finsk og svensk medlemskap et av mange temaer som naturlig må reflekteres både i Forsvarskommisjonens rapport og forsvarssjefens fagmilitære råd som ventes til våren, sammen med blant annet NSMs sikkerhetsfaglige råd. Økningene i forsvarsbudsjettet som følge av krigen i Ukraina har vært riktige og nødvendige. Men det ikke nok. Høyre foreslo i vårt alternative budsjett styrkinger av forsvarsbudsjettet på ca. 1,4 milliarder kroner til blant annet forsert anskaffelse av ammunisjon, en forsert personellopptrapping, flere instruktører på Forsvarets høgskole for å kunne utdanne det økte opptaket, og vi reverserer kuttet til utvikling av norsk forsvarsteknologi. Men vi la også inn midler til økt produksjon av ammunisjon i Norge. Nammo en av få ammunisjonsprodusenter i Europa, og både for vår egen beredskap, alliertes beredskap og muligheten til å donere ammunisjon til Ukraina, må produksjonskapasiteten økes. Og vi inviterer i dag Stortinget til å støtte dette forslaget. Når 2022 går inn i historiebøkene om få dager, avsluttes også vår 2 år lange periode i FNs sikkerhetsråd. Det har utvilsomt vært en periode preget av krig, konflikt og dramatikk. Vi skal ha en egen redegjørelse og debatt om dette i januar, men jeg vil også i dag få si at jeg mener det var riktig at Norge søkte dette ansvaret og bidro i en eksepsjonelt vanskelig tid. Representanten tar opp egne forslag.
Absolutt. Dermed er forslaget tatt opp.